Først skal det handle om den største utfordringen i den store klimadebatten. Hva skal skje med oljenasjonen Norge? Ja, og her er den da. Den tappes på flasker. Tjokk, svart, hentet opp fra 3000 meter og vel så det. Selv om vi nå var blant de oljeproduserende land, rammet oljekrisen i 1973 også oss. Og vi fikk kjøreforbud i helgene. Jeg personlig synes at det er meget riktig at de nå setter i gang med litt hardere virkemidler. Har uten tvil vært et eventyr, men nå mener mange at tida er inne for å si snipp, snapp, snute. Ove Waltersjø, velkommen hit. Takk. Du er ikke en av dem. Jeg er ikke en av de. I snart 30 år har du vært oljearbeider i Equinor, eller Statoil som det heter før. Og nå har du rett og slett funnet ut at du måtte stifte ditt eget parti, Industri- og Næringspartiet, for å tale oljenæringen sin sak. Hvorfor var det nødvendig? Det er fordi at jeg tror et hvert oppegående demokrati trenger å skifte ut et og annet gammelt styringsparti som har glemt hvem de er til for. Du, vi skal snakke mye mer med deg om bittelitt, men først skal vi faktisk være med deg til Stavanger. Her hører du helikopteret og Sikorskin. Du hører godlyden. Det er lyden av penger. Oljemuseet i Stavanger er et naturlig sted å møte lederen av Industri- og Næringspartiet. Dette er jo et av verdens kanskje åttende under. Altså, det har aldri vært flyttet en så stor bygning eller en konstruksjon i verden noen gang. Det har vi i lille Norge klart å gjøre. Det er helt utrolig. Partilederens hovedprosjekt er nemlig å hindre at det blir satt en sluttdato for olje- og gassindustrien. Vi trenger folk som har arbeidslivserfaring, vi trenger folk som har vært i arbeidslivet ute og skjønner hva olje-Norge og hva olje- og gassindustrien egentlig betyr for det norske samfunnet. Dette er borrekronene våre, forskjellige størrelser. Han har jobbet i oljebransjen siden 90-tallet, for det meste på plattform i Nordsjøen. Dette var omtrent slåsskamp om på både 90-tall og sikkert i senere tid også, om å få tak i en sånn og ha med seg hjem og ha i hagen. Lakken i, enten i gull og ha den i stua eller et eller annet sånt. Dette var virkelig det alle sammen var egentlig ute etter å få med seg hjem. Men i dag er det ikke like enkelt å være stolt oljearbeider, ifølge partilederen. Nei, i dag så tror jeg nok flere og flere dessverre tenker seg en gang om. Og det har jo veldig mye med hvordan oljenæringen blir fremstilt, både på skole, i media og som en slags skitten industri. Vi skal straks snakke mer med Ove og en av hans politiske motstandere, men vi skal ha med oss noen grunnleggende fakta inn i den diskusjonen. Velkommen, kollega Halvard Norum, klima- og økonomijournalist. Hva passer bedre? Fortell oss, hvor avhengig er oljenasjonen Norge av olje? Det kunne vi sikkert snakket hele kvelden om, men vi kan ta noen tall og fakta som er greit å ha med seg. En ting som vi er veldig avhengig av, det er jo arbeidsplassene. Cirka 54 000 arbeidsplasser direkte i oljenæringen med tjenester og så videre. Hvis du ser på leverandørindustrien, altså de som leverer også til oljeselskapene, så kan du legge på i hvert fall 100 000 til, litt avhengig av hvordan du teller. Så det er rundt, med disse tallene, cirka 6% som jobber i oljenæringen. Det høres kanskje ikke så mye ut, men de står altså i en særstilling når det gjelder lønnsomhet. Dette er tall fra nasjonalbudsjettet, som viser at hvis du ser på verdiskaping per hode, så er det den søylen som er til venstre, som er altså olje- og gassnæringen, er helt enestående sammenlignet med andre næringer. Som for eksempel fiskefangst, industri, bank og forsikring, og så videre. Og det syns blant annet her,
i utenrikshandelsregnskapet. Fram til juli i år så har vi solgt varer for ca. 635 milliarder kroner. Over halvparten av det har vært olje og gass. Så fisk, også veldig lønnsom næring for Norge, er fortsatt ikke i nærheten av å matche olje og gassen, og det er heller ikke resten. Det vil si altså kontormøbler, papp og papir, maskiner, skip og alt annet vi selger. Og så er det noen skyer i horisonten som gjør at mange politikere har vondt for å kutte i den grå andelen her. Ja, og en av de skyene kan vi lese om i dette fancy dokumentet som heter Perspektivmeldingen, som er på en måte Finansdepartementets og regjeringens økonomiske langtidsvarsel for Norge. Og der kan vi blant annet finne følgende litt skumle setning. Om få år vil statens utgifter øke raskere enn inntektene, og så vil det være et udekket finansieringsbehov over statsbudsjettet på om lag 5 milliarder kroner årlig. Og dette er Finansdepartementets måte å si Houston, we have a problem på. Houston, we have a problem, sa jo også FNs klimapanel i forrige uke, og det er jo litt viktig. Dette handler jo ikke bare om økonomi, men i høyeste grad også klima. Definitivt, og olje og gassen er jo en veldig viktig bidragsyter til klimaproblemet. Hvis vi ser på Norge i verden, så står vi for ca. 2% av oljeproduksjonen og rundt 3% av gassproduksjonen. Det høres kanskje ikke så mye ut. Denne produksjonen kan i hvert fall på kort sikt fort erstattes av andre land. På lang sikt kanskje ikke så lett. Men uansett så er dette et mye større bidrag, vil mange si, til klimagassutslippene enn Norges direkte utslipp, som er mye, mye mindre enn dette. Men klimapolitikken som føres fremover vil jo også bestemme da hvor stor etterspørsel det blir etter olje. Ja, og det er jo den store X-faktoren fremover. Hvis vi ser på dette diagrammet, så er den blå linjen oljeetterspørselen i verden frem til i dag. De blå prikkene er det internasjonale energibyrået sitt anslag på hvor vi er på vei, altså fortsatt skal vi opp, mener de, i hvert fall sånn som det ser ut nå. Den grønne linjen er det samme byråets svar på spørsmålet, hvor mye olje er det plass til dersom verden klarer å begrense den globale oppvarmingen til 1,5 grader. Og som vi ser, det er ganske stor forskjell på hvor vi er på vei, og hvor vi er, eller bør være på vei, dersom vi skal nå noen av de mest ambisiøse klimapolitiske målene i verden. Så det er jo den store usikkerheten fremover. Hvor er det verden egentlig er på veien? Og stor usikkerhet for mange også da. Hva skal vi leve av hvis vi havner her? Jeg gir deg 15 sekunder til å gi noen eksempler på det. Det finnes masse vi kan leve av uten oljen. Jeg skal prøve å gi 4 eksempler på næringer som kan være lønnsomme. Havvind blinket ut som en viktig næring fremover. Bioteknologi, Norge har verdensledende selskaper der. Batteriproduksjon, kjempeviktig i det grønne skiftet. Og ikke minst oppdrettsnæringen, som er kjempelønnsom, og som mange mener har potensial til å bli mye, mye større enn den er i dag. Tusen takk, Halvard. Nå ble vi ganske mye klokere, og så tar vi med oss det inn i diskusjonen. Takk for at jeg kan komme. Og her har Ove Waltersjø fått selskap av nestleder i SV, Torgeir Knag Fylkesnes. Velkommen. Tusen takk. Bare helt kort for å få klarlagt det for alle som ser på SV sine planer for oljenæringen. Hva er dem? Nei, vi har ikke satt noen sluttdato, men vi har lagd en plan for hvordan man skal bringe den kompetansen, de arbeidsplassene som i dag er i oljeindustrien, over på nye industrielle eventyr som er grønne, som er fremtidsrettet. Men oljen skal ut. Oljen må ut, og da er kunsten å ta bruk den kompetansen som er i dag knyttet til olje, som har gitt oss masse velstand, få den over på nye spennende industriprosjekter. Men hva synes du når du hører oljearbeidere som Ove? Vi har snakket med flere som føler at den jobben de gjør ikke lenger blir verdsatt. Ja, det synes jeg er leit. Vi har jo fått mange innmeldinger i partiet fra folk som jobber i oljeindustrien, som også har fortalt det. Og det er veldig viktig å understreke at de folk som har jobbet i oljeindustrien bygger den næringen der. De har gjort en helt fantastisk jobb som har vært et enormt bidrag til å bygge landet. Sånn at diskusjonen om olje må ikke gå utover selvfølelsen på alle de som jobber der. Og det jeg mener er at hvis vi klarer å gjøre det fantastiske kunststykket det, og bringe den kompetansen over i de nye industriene, der vi trenger den arbeidskraften, den kompetansen, da kan man faktisk bli med på nye industrieventyr. Og det vil sikre arbeidsplasser. Men Ove, du har planer om å fortsette som stolt oljearbeider. Partiet ditt kjemper for at vi faktisk skal utvinne mer olje. Hvorfor mener du det er det riktige?
Det er veldig viktig å ha med seg oppi dette her, at norsk oljeutvinning faktisk den grønneste oljeutvinningen i hele verden. Vi har de aller beste sikkerhetskravene til utvinning av olje. Vi har et ordnet arbeidsliv i oljenæringen, ordnet lønns- og arbeidsvilkår. Og vi har også et petroleumstilsyn som vi samhandler med, og vi har et trepartssamarbeid i Norge, som det kan ikke sammenlignes med andre land. Og dytte, som hans forskeren her snakket om tidligere, og dytte den næringen her over på andre land, det vil bare føre til mer griseri enn det vil føre til noe. Men oljen som pumpes opp er vel den samme? Selve utvinningen har ikke de samme utslippene, men olje som forbrennes, om den fra Norge eller andre land, forurenser jo like mye. Og hvis du ser på klimapanelet sine rapporter, så er det ingen tvil om at vi også er nødt til å fase dette ut. Ja, jeg ikke enig i det at Norge skal være de første som skal gjøre det, for det er svært få land som i det hele tatt diskuterer. Altså dette her at vi i Norge har denne diskusjonen, det er en sånn der ilandsdiskusjon. Men er du enig med klimapanelet i at oljen er med på å øke den globale oppvarmingen? Jeg har ikke lest hele rapporten. Jeg er imponert over de partiene som klarte å kommentere rapporten bare 20 minutter etter at den kom ut. Det er en rapport, det er en omfattende rapport. Så den har ikke, det har ikke vi i hvert fall hatt ressurser til å sette oss 100% inn i. Men mange, okay, mange vil kanskje spørre om du er det man kaller for en klimafornekter. Ja, jeg får høre ofte det, ja. og tror det. Og det som er veldig synd, det er hvordan denne klimadebatten har latt seg polarisere. Enten så er du klimafornekter, eller så er du klimahysteriker. Det vi i Industri- og Næringspartiet ønsker oss, det er en mer balansert debatt, hvor alle sider kommer fram, og ikke nødvendigvis skal liksom bli puttet i en bås bare fordi at du stiller et spørsmål, som det vi gjør. Hvem eier sannheten? Hvem har en agenda? Hvem tjener på en så ensidig debatt? Mm. Andre stiller ingen, eller i hvert fall veldig få spørsmål ved det klimapanelet sier. Og hvis vi går i den retning, Fylkesnes, at vi må etter hvert stupe, så er det jo ingen tvil, som vi så her, at det gir noen enorme utfordringer for den norske økonomien. Hvordan skal vi møte det? Det er den store, store utfordringen vi står overfor. Det er det skiftet. Og det skiftet kommer til å komme, enten vi vil eller ikke. Det er veldig stor usikkerhet knyttet til oljepris i tida som kommer. Vi så hva som skjedde når oljeprisen falt for noen år siden. 80 000 mennesker plutselig mistet jobben. Sånn at det er en usikkerhet her som veldig mange i oljeindustrien er reelt bekymret for. Hvordan vil fremtiden deres bli? Men er ikke du bekymret for fremtiden til den norske staten? Altså, vi så perspektivmeldingen, så er jo at utgiftene våre går opp. Hvis inntektene fra oljen, de enorme inntektene forsvinner, så har vi et gap der som er helt gigantisk som vi må fylle. Ja, det såkalte eksportgapet som kommer til å bli stort og er allerede økende allerede i dag. Og hvis vi ikke har planer for hvordan vi skal da skape nye eksportinntekter, hvordan vi skal ta i bruk den kompetansen som i dag er olje til det nye, da har vi virkelig et stort problem. Da øker det problemet enormt. Og bare denne forestillingen om at hvis vi reduserer oljeproduksjonen i Norge, så har det ingenting å si. Det er feil. SSB viser at hvis vi reduserer vår utvinning i Norge med bare 1%, så vil det redusere de globale utslippene med 1 million. Sånn at vi er ikke en liten fisk i vannet her. Det kan faktisk bety noe hvis vi har en rask plan for hvordan dette skifter, kanskje. Men igjen da, så er det veldig mange som mener at vi må ned i levestandard. Der har dere også sagt det. Hva betyr det i så fall? Altså, levestandard, altså det, husk på at de industriprosjektene vi her snakker om, altså flytende havvind, grønn skipsfart, altså bygge de nullutslippsskipene og alle de tingene der, batteriproduksjon, alle karbonfangst og lagring, det er industriprosjekter som har en enorm skala på seg. Sånn at det er alt for tidlig å si om hva type effekt dette vil ha på inntektene til Norge. Men også huske på at det er først og fremst avkastninger for oljefondet, det er det som kommer inn i statsbudsjettet og styrker vår økonomi, i veldig begrenset grad selve utvinningen i dag. Men så vi må ta på dypeste alvor at vi nå går inn i en tid der vi har en kjempestor differanse mellom import og eksport.
helt bare, kort til slutt, ja. Jeg bare får lov til å spørre når jeg har det her. Det er ikke så ofte vi møter de gutta som sitter med statsbudsjettene våre. Du må prøve å være kort, ja. Ja. Kan vi for en gang skyld få lov til å få et statsbudsjett, hvor et statsbudsjett uten olje- og gassinntekter med ringvirkninger. Det vil jo si litt om hva slags samfunn vi får. Vi har spurt etter det gang på gang på gang. Vi får det aldri. Vi får se da om Fylkesnes og SV skal være med å lage det statsbudsjettet som skal gjelde for den neste perioden. Vi er nødt til å sette strek, men denne diskusjonen er hverken enkel eller over med dette. Og hvis du vil, så kan du lese mer om Ove her, om partiet hans og de som han jobber med i Oljå. Det på nrk.no.